Foreldrene. Foreldrene. Advokater. Jobber du med noe viktig? Jobber. Noe viktig. Hun jobber med disse. Jobber. Hun. Disse. Drar du ofte på konferanse? Hvem er advokat? Hvem? Advokatene. Advokatene spiser god mat. Er han på arbeid nå? Unnskyld, vet, unnskyld. Vet hvor konferansen. Han er i fullt. Han er. Drar du ofte? Drar. Drar. Konferanser. Ja, jeg kan. Jeg kan reparere denne maskinen.